get along just fine here on our own. Would you offer it another money mind? Oh, you want to rob me blind? Well, I don't know this time. Oh, don't want to be just a liar. Don't want to feed the fire. Tell me what to do. Yeah. Been listening to my heart. It's leading me from the dark. Tell me what to choose. Don't want to be just a liar. Don't want to feed the fire. Tell me what to do. You try to keep us down, but we are backing out because the time is now. Screaming to... Hei, jeg heter Kjetil Sletcher Svendsen, er 49 år, bor i Oslo og har drevet med praktisk skyting siden jeg startet med pistol i 1989. Jeg begynte rifleskyting praktisk fra 2008. Og synes at det ga meg veldig mange andre interessante utfordringer i forhold til pistol. Både med ballistikk og stage-løsning, og det bringer inn en hel del nye elementer. Hei, jeg heter Torgeir Rui, er 44 år, bor i Oslo og har holdt på med skyting i 16-17 år. Vært på landslag siden 2013, og grunnen til at jeg driver med dynamisk er at jeg prøvde masse forskjellige skytegrener og hadde vel det største talentet innen dynamisk, fant jeg ut.
Внимание, 23-й стейдж под огнем. Jeg heter Kristoffer Fagerstrand Heia. Jeg er 30 år, gift, to unger. Jeg har skutt i rifle i to år og vært med satsingstroppen siden nyttår. Hei, mitt navn Hans Eng. Jeg 57 år. Jeg bor på Skedsmokorset, og jeg jobber i Lampehuset, en langstrekkende belysningskjede, dagleder der. Jeg begynte med feltskyting for en 15-16 år siden, pistol og revolver. Jeg tok et kurs i dynamisk sportsskyting for en 10 år siden. Jeg har vært på landslaget i to år nå. Jeg har trent godt nå fram mot World Shoot, og jeg har et mål om å bli topp 15. Og vi får gjøre opp status på det på søndag førstkommende.